I kveld så skal du få oppleve Edvard Grieg sin Peer Gynt musikk I en helt ny musikalsk drakt. Det rett og slett arrangert for første gang for Hardingfele og Fele og strykeorkester. Og jeg har jo med meg fantastiske Trondheimssolistene. Og arbeid med Trondheimssolistene har jo bare vært en fryd. De rågode, og fremføringen blir kjempefin, det vet jeg.